problemer med styringen nedover her. Den ballen kanskje er passe. Nedover. Vi stiller opp bilen før svingen. Bøttesetter og firepomser her, og håper dem ikke får bruk for de nå. Det her er heia da! Ikke bremser! Like drakter disse gutta her. Ser som Sindre har bra kontroll og styring her nå. Vi ser hvordan han klarer den trøve kram. Det er ingen som har tredje. Rolig og fin gjennomkjøring, selvsagt. Og der! Det får hjelp bilen. Men flammesprutende drage. Det har vært et familieprosjekt hvor bestefar, pappa og bror har særlig vært med deg. Det er også dagens eneste. Etter sigende Malten selv. Det har jo gjennomført fargebruket med lyse på chassis og personer. Så, det er bra deg. Oi, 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 det er spredt på det tre. Det ser ut som om han hadde et eller annet med den bilen som var interessant. Ja, det ser ut som om det er en annen bil. Det er godteri. Godteri selvfølgelig. Ferrari-rød og forfreningsbrød. Der! Og det var Isabella og Martine, det er en liten... Ikke på Felix, han kommer her da! Det er tredje års opptreden for Felix. Den er nymark. Orange is the new black. Han huker seg ned for å minske luftmotstand inn mot krøen her. Veldig fin innvang i krøen. Egen kjellede-gjeng som følger. Skal vi se om den tar... Og kommer han å hente og følge bitt ned. Det er i mål. Der! Denne bilen var med fjor også. Denne kjellederne. Det er god driv i mot inn av bakken. Det er jo fint og veldig sikkerhet først. Det er en smal konstruksjon. Vi har eget fanskarbe som følger rett og slett løsene. Ukjente. Jeg lurer på om han har litt dekkproblemer, Lars. Det var litt siden luft i det ene dekket. Men ikke mål. Og det ser ut som det er god driv for å komme i mål. Hei, ordentlig på den da! Det kommer i mål i år. Gratulerer! Har du Felix en velt? Det er jo et veldig smalt oppsett. Det er dragster-inspirert med helvekkende jordkapsler. Og det ser vi nå i gang til svingen. Det ser veldig bra ut. Og det er der! Det er så ut som han kjører. Så vi håper styringen skal holde hele veien. Det er jo en utendørsidrett der, og vi ser at vinden begynner å ta litt tak. Den kan påvirke resultatet underveis her. Der! Ja, er det sikkert mange barn som har spilt Minecraft, og det er vel etter sigende en Minecraft-versjon. Ninecat. Ninecat. Se som bilen holder bra stand. Det er... Skal vi se om han kommer seg imot. Så her kommer Darth Vader med Hauk og Åsbund. Og målet var å være litt skummeleste, og det tror jeg han kommer til å vinne. Litt ustabil, men han har høy hastighet. Veldig høy hastighet. Skal vi se om han klarer seg imot.
Der går fort! Der går kjent fort! Og der! Ha det, egen fan fra den kommende bak. Den kommer fort! Den ser naturlig nok sint ut. Og der! Bedre i svingen her. Det er spennende. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Vi gjør det i svingen da. Oi, oi. Det ser ut som det gikk... Kan du høre noe ordentlig heier opp? Jesper er kortleser, Miranda er sjåfør. Der! Sluttlegge! Ser du litt dritt? Skal vi se hvordan vi svinger her? Veldig mot det, ikke sant? Og der! Veldig bra kjøk!